Hei, velkommen til tema i statistikk. Dagens tema usikkerhet. Når du tar et kurs i statistikk, så en av grunnene til at du gjør dette, kanskje at du vil forstå hva usikkerhet Sannsynlighetsregning og statistikk har blitt oppfunnet for å kunne si presist hva usikkerhet Det andre ting i verden som også kan sies presist. Meteren har vi definert presist. Kiloen har vi definert presis. Dette det internasjonale meterbyrået som har definert. Den første definisjonen som fantes av en meter var faktisk via en pendel. En pendel som tar ett sekund for å svinge fra den ene siden til den andre har lengde 1 meter. Dette var en upraktisk definisjon, men det var den første definisjonen. Meterbyrået har også nå forsøkt å definere usikkerhet. Man opererer med det man kaller standardisert usikkerhet. Det tema for denne videoen. Men før vi går løs på å se på det, vil vi se på et pendeleksperiment. Dette pendeleksperimentet gjør vi med et målbånd, som det ene måleinstrumentet, en stoppeklokke, som det andre måleinstrumentet, og så har vi meg, som det tredje måleinstrumentet. Alle disse tre måleinstrumentene har feil, så vi vil få litt forskjellig svar hver gang vi måler. Pendelens lengde her 105,5, og så må vi justere for noen lengder, så da får vi 104,5 som lengden på pendelen først. Og så går vi løs på svingeeksperimentet. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, åtte, ni, ti. Første tall ble 20,92. En, to, ti. Da ble tiden 21,07. Nå har vi målt alle svingetidene, og skal vi gjøre den siste målingen i eksperimentet. Nemlig å måle pendelens lengde. Her får jeg 105,4. Justerer vi for stativ og kule, så får vi 104,4. Det vi ser nå at alle tallene her, til og med lengden, litt forskjellig. Jeg tror for så vidt at lengden den samme hele tiden, men jeg bruker et målebånd, og jeg klarer ikke å måle perfekt, så jeg får litt forskjellige svar. Tilsvarende med tidene, så tror jeg at tidene relativt like, men det blir noe variasjon, fordi jeg ikke klarer å stoppe klokka helt riktig hver gang. Og denne variasjonen her, hvordan skal vi beskrive den? Jo, det beskriver vi med tilfeldige tall. Tilsvarende variasjonen her. Vi så det i pendeleksperimentet, at når vi målte tiden, så fikk vi ulikt svar hver gang. Det en periode som den sanne perioden, men når vi måler, så får vi ulike tall hver gang. I dette tilfellet fikk vi en serie med tall, 20,92 sekunder, 20,96 sekunder, og så videre. Regner vi ut middelverdien og deler med 10 for å få perioden til pendelen, så får vi en periode på 2,0951 sekunder. Dette vårt estimat for perioden for en pendel med lengde 1 meter. Pendelen vi brukte hadde nemlig lengde ca. 1 meter. Men så spørsmålet, dette estimatet jo et tall. Det må jo være en usikkerhet med dette tallet. Det det vi skal si mer om senere. Vi kan se på et annet eksperiment. Vi kan ta et myntkast. Mynt, kron, mynt, kron, mynt, kron. Regner vi ut estimatet for sannsynligheten for å få kron her, så blir den faktisk en halv. Igjen så det nok en viss usikkerhet i dette estimatet. Vi vet ikke presist hva sannsynligheten for å få en kron med den mynten jeg brukte. Vi kan tilsvarende se på internett og annonser.
Hvis du får en annonse opp på skjermen din, så er det en viss sannsynlighet for at du klikker på den. Og denne sannsynligheten er det mange som er interessert i å kunne beregne. Og de har mye informasjon for å kunne beregne dette. Men alt i alt så får de et estimat for sannsynligheten, og denne sannsynligheten er det en usikkerhet i. Så hva er usikkerheten? Du skal lære om hva er standard usikkerhet, hva er utvidet usikkerhet, Behrens-Fischer-problemet, effektivt antall frihetsgrader og Welsch-Schattereite-approksimasjonen og ISO-GUM-prosedyren. Som sagt så er ISO, de som standardiserer meter og kilo og så videre, de har også laget en standard som sier hvordan man skal regne ut usikkerhet. Det kalles ISO-GUM-prosedyren. Vi skal se nærmere på den senere. Standard usikkerhet og utvidet usikkerhet. Standard usikkerhet, U gamma hat, er estimert standardavvik til estimatoren gamma hat. Så standard usikkerhet er ikke annet enn et estimert standardavvik. Dette betyr at for å fortelle og forklare hva standard usikkerhet betyr, så må man vite hva standardavvik betyr. Det er den første delen i ethvert kurs i sannsynlighetsteori, da lærer man om standardavvik. Utvidet usikkerhet, store U av gamma hat, den er lik K ganger lille U og gir konfidensintervallet gamma hat pluss minus store U. Så store U er rett og slett definert slik at dette blir et konfidensintervall med et gitt konfidensnivå. Dekningsfaktoren K, den er definert slik at konfidensnivået blir 1 minus alfa. Typisk verdi er alfa lik 5%, og konfidensnivået blir da 95%. ISO-GUM krever at utvidet usikkerhet og dekningsfaktor med tilhørende nivå rapporteres. Så alt i alt så krever ISO-GUM utvidet usikkerhet og standard usikkerhet. Det siste kan rapporteres indirekte via dekningsfaktoren. Det er det som kreves av ISO-standarden. Usikkerhet i pendelforsøket. Nå skal vi se på tallene vi hadde der. Pendelen, så kan vi regne ut usikkerheten til middelverdien. Det vil være empirisk varians og en kvadratrot, så får vi empirisk standardavvik S delt på kvadratroten av N. Dette er det vi har lært tidligere i kurs, og for hvordan vi estimerer varians og standardavvik i tilfelle med normalfordeling. Setter vi inn tallene her, så finner vi 1,8 millisekund. Så fordi vi gjorde disse målingene 10 ganger, så blir usikkerheten relativt liten når vi tar middelverdien. Utvidet usikkerhet. Da skal vi gange standard usikkerhet med et tall K. Dette tallet vil være ca. lik 2, vet vi fra beregninger med normalfordeling før. I tilfellet her så får vi utvidet usikkerhet 4,2 millisekunder. Og dette er et konfidensintervall med T-strek pluss minus store U av T-strek. Vi ser at det er litt mer enn 2 vi må gange med. Grunnen til det er at dekningsfaktoren K, den er gitt av T alfa halve, n minus 1, det vil si alfa halve kvantilen til en student T-variabel med n minus 1 frihetsgrader. Her er n lik 10, så n minus 1 blir 9, og vi kan slå opp i en tabell og finne tallet 2,26. Det som gjelder generelt er at hvis vi har et stort antall målinger, så nærmer denne faktoren seg mer og mer 2. Hvis den ikke er veldig stor, sånn som her, så vil den være litt større enn 2. Alt i alt så får vi da et konfidensintervall av standardtype for normalfordeling. Så standardisert rapportering her. Perioden er 2,0951 og i parentes 42 sekunder, hvor tallet i parentes gir utvidet usikkerhet med konfidensnivå 95% og dekningsfaktor 2,26. Her ser vi i denne setningen så fremgår både standard usikkerhet og utvidet usikkerhet. Fordi hvis vi tar utvidet usikkerhet og deler med dekningsfaktoren, så finner vi standard usikkerhet. Så dette er en kompakt måte å rapportere usikkerhet på, som er slik ISO vil ha det.
Det er også slik jeg vil ha det, og i et hvert kurs jeg foreleser i statistikk, så er det to ting man må lære. Man må lære standard usikkerhet og utvidet usikkerhet. Og ser vi på K normalfordelinger i stedet for bare én normalfordeling. Da skal vi se på en estimator gamma hatt, som er C1 ganger my 1 hatt, pluss prikk, pluss CK ganger my K hatt. Her er my 1 hatt en estimator av den første middelverdien, til og med opp til my hatt K, som er estimator av den siste middelverdien. Alle disse finner vi bare å regne middelverdi fra hver av disse fordelingene direkte. Og vanlig estimator, slik som her, er bare å sette inn estimatoren for middelverdiene direkte. Så parametern vi vil estimere her, det er C1 ganger my 1 pluss prikk opp til pluss CK ganger my K. Så bytter vi bare ut hver enkelt my j med my j hatt, som er estimatoren. Nå skal vi se på standard feil til denne estimatoren. Vel, vi antar uavhengighet, og da kan vi regne ut variansen direkte, og vi får å summere variansen. Og for å få standard feil, så tar vi kvadratroten, for det tilsvarer standardavviket. Og det er formelen som fremgår her. Og feilen til ledd UJ vil jo være proporsjonalt med CJ, som er faktoren foran, som gir en skalering. Og så er det standard formel for feil for middelverdi, som er SJ, delt på kvadratroten av NJ. Og hver ny J, som er frihetsgraden tilsvarende hver estimate, vil være NJ minus 1. Akkurat som i forrige tilfelle hvor vi hadde én normalfordeling. Så skal vi se på utvidet feil. Den vil være store U lik en faktor K ganger lille U. Problemet er så å finne denne faktoren K, som er dekningsfaktoren. Da har vi en approksimativ løsning i dette tilfellet, som er gitt via Welsch-Satterweite-approksimasjonen, som sier at denne dekningsfaktoren K nok en gang er gitt av t alfa halve komma ny, hvor t-fordelingen kommer inn, og hvor vi har ny som er effektivt antall frihetsgrader. Det er gitt ved formelen under. Vi har ny lik u i fjerde delt på en sum ui i fjerde delt på ny i. Så vi vekter sammen usikkerhetene nede i nevneren og får til sammen en effektiv antall frihetsgrader ut av dette her. Nå skal vi se på Behrens-Fischer-problemet og vise at dette er koblet til den forrige formelen. Behrens-Fischer-problemet ser på en nullhypotese, at my x er lik my y. Da har vi to normalfordelinger med hver sin middelverdi og hver sin varians. Så modellparameterrommet her består av fire parametere, som er middelverdiene og standardavvikene. Standardavvikene er positive. Og så for å løse dette problemet, eller finne en hypotesetest som er rimelig her, så kan vi estimere my x minus my y. Hvis dette estimatet er langt unna null, så er det rimelig å forkaste H0. Så da går vi løs på å estimere my x minus my y. Den vanlige estimatoren her, eller rimelige estimator, vil være gamma hatt lik x strek minus y strek. Og så må vi regne ut standard feil til denne estimatoren, og det blir å legge sammen variansene og ta en kvadratrot, slik som det står i formelen her. Så u i annet til gamma hatt er lik u i annet til x strek pluss u i annet til y strek. Utvidet feil kan vi så regne ut. Den vil være en k ganger standardfeil. Den kan vi regne ut fra Welsch-Satterweite-approksimasjonen. Da skal vi regne ut en dekningsfaktor k, og vi trenger et effektivt antall frihetsgrader. Effektivt antall frihetsgrader her vil være u i fjerde til gamma hatt delt på u i fjerde x strek delt på ny x pluss u i fjerde y strek delt på ny y. Det vil være effektivt antall frihetsgrader. Ut fra det kan vi regne ut konfidensintervall, gamma hatt pluss minus store u. Og så er det slik at vi forkaster H0
dersom 0 ikke er med i dette konfidensintervallet. Så da har vi rett og slett formulert en måte å teste dette problemet og gjennomføre en hypotesetest på. Det som er saken her er at denne prosedyren er dessverre ikke eksakt. Og dette er da en approximativ løsning. Problemet ligger i at vi har to ulike standardavvik. Og når vi har gitt nullhypotesen, så vil disse lage problemer for oss når vi skal lage en test med et gitt nivå. Men denne testen som vi har her er den som ISO anbefaler for det mer generelle problemet. Og det er også en god test direkte for dette opprinnelige problemet. Men poenget er at Welsch-Satterwhite det er brukt i ISO-guiden, og i tillegg så er det en god løsning på Behrens-Fischer-problemet. Andre løsninger finnes, men dette er den anbefalte løsningen av ISO. Nå skal vi se på ISO-GUM-prosedyren generelt. Hva er usikkerheten til estimatet gamma hatt? Hvor gamma hatt er en funksjon av gamma 1 hatt opp til gamma k hatt. Så der har vi en generell funksjon. Det vi hadde sist var en linjær funksjon, hvor vi hadde c1 ganger gamma 1 opp til ck ganger gamma k. Hvis vi plugger inn tilsvarende her, så kan vi lure på hva er usikkerheten i det tilfellet her. Det er en naturlig løsning på dette, og det er løsningen som ISO anbefaler. Det er å se på en linjarisering. Så hvis vi tar Taylor-rekken til denne funksjonen her, så får vi gamma hatt minus gamma er lik C1 ganger gamma 1 hatt minus gamma 1. Så det er et linjært avvik ganger en koeffisient. Pluss opp til siste linjære avvik ganger en koeffisient. Disse koeffisientene er rett og slett de deriverte til funksjonen f med hensyn på tilsvarende parameter. Så denne funksjonen her kan approksimeres med denne her, som er linjær når vi er nærme det vi approksimerer. Så dette gjelder når feilen er liten. Da ser vi at vi kan regne ut usikkerheten til den ved å se på usikkerheten til den, rett og slett. Så regner vi ut variansen til den, så vil det være den her, og så får vi sum av kvadrat tilsvarende hvert feilbidrag her. Her ser vi at vi har C1, det blir C1 med absoluttverdi når vi ser på standardavvik, og feilen til gamma 1 hatt minus gamma 1, det blir samme som feilen til gamma 1 hatt, så det er u av gamma hatt med en indeks j stående her. Så da har vi en formel direkte faktisk for feilen her. Det som inngår er de deriverte til funksjonen. Utvidet feil, den vil da være k ganger standardfeil, hvor k er dekningsfaktoren. Igjen så bruker vi Welsch-Satterwhite-approksimasjonen for å finne dekningsfaktoren. Oppe i telleren så har vi u i fjerde, som er standardfeil i fjerde til estimatet vi har. Og så har vi en vektet sum nede i nevneren. U1 i fjerde delt på ny 1 pluss opp til UK i fjerde delt på ny K. Og da trenger vi antall frihetsgrader tilsvarende hver av disse estimatene. Konklusjonen er da at ny K kan beregnes fra dekningsfaktoren til U gamma hatt K. Nå skal vi se på å estimere tyngdens akselerasjon. Tyngdens akselerasjon er gitt ved en formel slik som her, nemlig 2 pi i annen ganger lengden til pendelen delt på perioden i annen. Vi ser at dimensjonen blir meter delt på sekund i annen, og vi ser også at hvis lengden er en meter, så vil perioden være ca. 2 sekunder. Så dette var opphavet til den opprinnelige definisjonen av meteren. Med de tallene vi har brukt, så får vi 9,39 og 4 i parentes, som er utvidet usikkerhet, tilsvarende 0,04, så den 4-eren refererer seg til 9-tallet, meter per sekund i annen, hvor tallet i parentes da gir utvidet usikkerhet med konfidensnivå 95%, og dekningsfaktor K lik 2,145 fra en lengdeestimering på 104,45 med 20 som usikkerhet centimeter, og
en tid på 2,0951 og 42 i parentes sekunder, med en dekningsfaktor 2,26. Så her er alle ingrediensene gitt i hvordan denne usikkerheten til tyngdens akselerasjon er beregnet. Nå skal vi se på hvordan det er gjort. Det vi gjør er å approksimere formelen linjært. Da må vi derivere med hensyn på L. Deriverer vi med hensyn på L, så får vi T-strek i annen stående. Og så ganger vi med L hatt minus L. Så dette er linjarisering med hensyn på L. Tilsvarende kan vi derivere med hensyn på T. Deriverer vi T minus annen, så får vi T minus 30 og et minus 2 stående foran. Så dette er alt i alt en linjarisering av formelen vi har fra før. Og usikkerheten her kan vi regne med å se på usikkerheten vi får med denne formelen. Og da får vi standard usikkerhet til denne som vi skal regne ut, og standard usikkerhet til denne som vi skal regne ut. Det er med andre ord to feilbidrag. Det første vil være 2 pi delt på t-strek i annen. Det er den og den kombinert. Ganger feilen til l-strek, som er u-l-strek. Setter vi inn tallene vi har, så får vi 0,009 meter per sekund i annen. Tilsvarende får vi for feilen i tiden. Da er det 2 pi annen, det er samme faktor som før. 2 l-strek t og oppe i minus 30 er den faktoren som står her. Ganger vi med standard feil og ganger ut, så får vi 0,017 meter per sekund i annen. Legger vi sammen disse kvadrert og tar kvadratroten, så får vi en standard feil til g-hatt på 0,019 meter per sekund i annen. Det vi kan se er at her er vi 17, her er vi 9, og til sammen så får vi 19. Så vi ser fordelen her at vi kan se bidraget til hver enkelt komponent. Det er lurt å regne ut de hver for seg, så vi ser hva som er viktigst som bidrag til feilen. Her vil den ene være halvparten av andre cirka. Så i tilfellet her så er det tiden som faktisk er hovedbidraget til usikkerheten her nede. Men usikkerheten er relativt liten. Her kan vi se det står 0,019. Hvis vi ganger den med 2, så vil vi få 0,04 cirka, og det er det som står her oppe. Så hvis vi bare hadde ganget denne med en dekningsfaktor på 2, så ville vi si at det kunne begrunne dette svaret. Nå skal vi gjøre det litt mer detaljert ved å bruke Welch-Satterwhite-formelen. Så utvidet feil, det er da k ganger standardfeil, og den er 0,04 fra Welch-Satterwhite, fordi vi kan regne ut en dekningsfaktor på 2,145, som da er litt større enn 2, så det er ikke så langt unna det vi ville fått uansett, uten å bruke Welch-Satterwhite. Welch-Satterwhite er det her brukt med antall frihetsgrader 14, fordi hvis vi setter inn antall frihetsgrader tilsvarende lengden, her har vi hatt dekningsfaktor 2. Det tilsvarer antall frihetsgrader lik 60 hvis vi ser i en tabell. Det er et nok så stort antall frihetsgrader. I andre tilfeller så hadde vi 10 målinger, og da har vi 9 frihetsgrader. Putter vi inn tallene vi har, så får vi 14,98 som effektivt antall frihetsgrader. Så skal vi alltid runde ned i dette tilfellet, fordi vi skal ha en dekningsfaktor som er stor nok. Så vi runder ikke av til 15, vi runder til 14 i dette tilfellet, fordi k skal være stor nok til å garantere dekning. Alt i alt så har vi da regnet ut at vi har 9,39 med en usikkerhet på 0,04 meter per sekund i annen. Det vi kan si nå er at dette ser jo veldig bra ut, og vi har gjort alt som vi skal. Men vi vet jo at tyngdens akselerasjon ikke er 9,39. Den er nærmere 9,8. Så det antyder at det er andre feilkilder i dette eksperimentet. Nå skal vi oppsummere. Is og gum, den krever standard usikkerhet og utvidet usikkerhet. Standard usikkerhet er estimert standardavvik. Utvidet usikkerhet gir konfidensintervall. ISO-prosedyren bruker linjarisering og Welch-Satterwhite-approksimasjonen. Dette er standard innhold, eller burde være standard innhold i ethvert kurs i statistikk.
Og da har man i tillegg ISO-guiden å referere til når man skal rapportere usikkerhet. Alle kilder til usikkerhet skal vurderes. Hvis vi går tilbake og hadde sett nøyere på denne videoen med pendelforsøket, så vil vi se at stangen i dette tilfellet svinger litt frem og tilbake. Det fører til at det er som om tyngdepunktet eller festepunktet til snora var litt høyere opp, det vil si som om lengden til snora var litt lengre enn det vi brukte. Hvis vi setter inn en litt større lengde i formelen, så vil vi faktisk få et tall som var nærmere 9,81, som er nærmere det kjente tallet vi har for tyngdens akselerasjon. Så dette gir et godt eksempel på at alle kilder til usikkerhet skal vurderes. Man skal regne gjennom og gjøre så godt man kan med det man har, men man kan godt tenke gjennom hele oppsettet og se om det er andre mulige kilder. ISO-guiden krever at alle kilder til usikkerhet skal vurderes. Takk for oppmerksomheten.